gå på stive hjul her mot denne svingen, men nå... Fulgt av Hans Bjørne Follebø. Follebø sniker seg på innsiden her. Åh, det blir knepet ut av Førens Boa Fusekken som tør å holde gassen lengst. Åh, det blir litt knepet! Åh, det blir litt knepet! Åh, det blir litt knepet! Så da blir det spennende nå når vi kommer i øye. Vi har en tverring der oppe. Og da blir det litt sånn omvei for denne kadetten som vi kjører ut. Det ser ut som to andre skal gjøre, og da blir det kniving. Og det er 618, andre Solli går innom. Vaktkjøl stopper, vaktkjøl stopper. Nei. Solli stopper, 607 stopper. Det er 645 nå som kjører, for en dramatikk det. 645, Christian Breivik gjør muren, som han har en gang for før. Han kjører seg opp her nå, og vaktkjøl. Så får vi se hvem som fyker ut her. 5 sekunder han oppe. Han er nesten der. Han er nok en kjempe-smell. Det er en kjempe-smell. Ja.
Lukas Hebbe kommer først inn I svingen der med Mastan blir stående, og Mastan gir seg ikke. Han står med fronten opp ned, og dette liker vi. Det på halv rette, det liker vi. Og Mastan... Ja, det blir knapt, det blir knapt. Det spørs om hvem som har nok fart ut her. Ja, det side om side. Denne boble går ikke nå. Oi, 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 oi. Nå ruller han Marko og ser ned nå hvis han skal klare å fullføre dette her. Han går godt opp I høyen med flagget langs beina og... Ja, vi har en godkjent start. Og det Stine Mykking... ...som... ja, Lise Vessel snakker seg inn foran... Katrine Mykking. Og altså Veldsen Pedersen, jeg ser Volvo 240, som har fått seg en liten luke allerede til Lise Vessel. Og det går jo litt roligere nå, det kjempeglatt ute. Ingen tid ser veldig lite. Det vel ikke så mange av biler som faktisk har vifter eller varmeapparat. Men der Lise Vessel forbi. Veldsen Pedersen gikk I et alternativt spor og også ferdig med det. Men der det nok om at du gjerne blir litt knuffing, det vel litt, litt lengre bak I feltet. Der har vi da Anne-Grete Skollerud. Vi har Veronica Olsen og Katrine Mykking nå da på en forløpig sisteplass, men det kan jo fort snu. Men det ser ut som Lise Vessel klarer å... ...lite grann de får Monica Madsen kreder. Det kan jo fort forandre seg. Den hele feltet strekker seg litt ut der, så det ikke så mye dramatikk. Lise Vessel, hun kjører pent og kontrollert. Hun tar ikke alternativ sporet helt ennå, hun vil ha litt større luke. Vi ser om Katrine Mykking klarer å gjøre noe med Anne-Grete Skollerud. Fra NMK Hønefoss. Og der går Lise Vessel inn I alternativ sporet, og Monica Veldsen Pedersen da for langt bak. Så dette her blir jo en liten lekestue da for Lise Vessel. Det litt knuffing bak I feltet, mellom Anne-Grete Skollerud og Veronica Olsen. Og vi har målgang, og det Lise Vessel. Inn på førsteplass, etterfølgt av Monica Veldsen Pedersen. På tredjeplass får vi Katrine Mykking. Fjerdeplass Veronica Olsen. Og... I Bilkross Junior. Fem sekunder løpet, og starten godt, og den godkjent. Og det Vaktjord som tar starten, men... det var 690... Sammen med Sølve Østbøy I sin BMW, Adrian Vaktjord ute og sladder litt oppi der, og kommer seg inn igjen. Han ligger side om side med Sølve Østbøy. Og det ser ut som... det Vaktjord som kom vinen ut av den lille duellen. Men det altså Sigurd Hansen som har styringen her da.
Og da får vi se. Vartskjold har vært sterk. Ja, var det der så lurt av Sigve Hansen. Og der snurrer Sølve, Østbuss. Han snurrer. Vi får kjøre inn og hvis han klarer å henge på han. Men nå er det første andre... Nei, nå er det jo egentlig bare første mål, sier han da. Nå er det første mål. Nå er det... Er det å være det snakk om? Det er første mål, sier han da. Men Vartskjold kjører fort. Men klarer Sigve Hansen å holde denne luken her, så skal nå han i teorien klare å smette forbi. Da er det om å gjøre å holde hodet kaldt. Og nå er Eirik Sandvik tar alternativsporet. Julie Merva tar også alternativsporet. Gjør seg ferdig med det. Men Sigve Hansen har biter seg fast i spesfangeren til Adrian Vartskjold. Begge to vet veldig godt hvordan dette fungerer. Men der er Vartskjold litt ute i geografien og roter litt i grannet. Han går der, går han i alternativsporet, og da kommer Sigve Hansen. Sigve Hansen smetter forbi. Nå er det kun om å gjøre og styre dette inn. Det er heder og ære og gull og alt som gjør med. Det er A-finalen, det er det som gjelder. Men Adrian Vartskjold, han er helt på høyre der, for han vil forbi igjen. Spørsmålet er om det er nok tid. Men se, Vartskjold tar inn på det. Han er helt oppe på Sigve Hansen. Vi ser ingenting der. Det er en kjempedam rett ned på svingen her, og det er vatten overalt. Men Sigve Hansen, han kjører bra. Det samme gjør han med Vartskjold. Han tror ikke han har nok til å klare å komme seg forbi. I første løpet på Eikons Motorsenter. Andreplassen går til Adrian Vartskjold. Det er kjempegodt jobb. Han kjørte seg opp i standby-finalen. Han må vel si seg godt fornøyd med det. Innsom nummer tre er Eirik Sandvik i sin Volvo 240. Etterfølgt av Julie Mæland. Og Sølve Østbø i sin knallgule BMW. Matre klarer ta starten boblen sin og dra dette helt fra bunn til topp. Starten der! Nei, det er nok Volvo her. Det er en god start! Det er Oliver Varsing, og det er jo klart til for å komme ut og få sikten. Men Oliver Matre ligger på en andre plass. Ja, det er fantastisk kjørt. Heimvik på tredje plass. Så har vi Nordland og disse her. Vi ser her. Dette kan skje mye. Jeg tror ikke det er denne rekkefølgen her når de kommer i mål. Ja, vi får se nå hvem som går inn og kjører i alternativsporet. Ja, Oliver er så frekk at han prøver seg på innsiden nå, han vet du. Men det skal ikke... Han får en utrolig akselerasjon ut fra svingen her. Nå er det helt på støtfangeren her, altså. Ja, det kan ta innom han. Ja, Oliver Matve, han er helt på støtfangeren der, altså. Ja, men nå er det noen lenger bak i feltet, så har det innom alternativsporet, så begynner å kjøre seg innpå. Det er det. Så spørs om Bjørn Tore klarer å holde disse her bak seg nå. Det er som sagt Bjørn Tore Veland som leder foreløpig. Skal vi se her nå, om det er noen som tør å gå innom. Nei, ja, det er jo den kalibren Nopel til Torbjørn Østerby Veland. Nei, det var det ikke. Det er utrolig forskjell for disse her som ikke har tatt ut varmeapparatet og har litt vifte og sirkulasjonen din er der nå, så er det gul der. Bytt ut varmeapparatet med torkerull. Ja, og så er det våte kjeledresser og svette og adrenalin og alt, så er det dårlige kombinasjoner. Ja, ja, ja. Men nå begynner en av disse her, må de kjøre i alternativsporet. Hvem gjør det først?
Ja, nå må vi innom. Ja, nei, Matre stopper nesten i vannet der. Kommer han seg ut før nummer 16? Han bør ikke det. Heimvik kommer seg inn før. På siste runden og smetter inn før de andre. Er det Volvo 240 som skal øve på pall i dag? Eller er det Heimvik? Ja, det hadde egentlig vært litt overraskende om han skulle klare det. Ja, men det er 240, og det er vått. Det er jo ikke... Ja, men Bobbel satser litt. Matre satser litt. Nå ja, nei, da kommer nummer 66 her forbi. Ja. Nei, gjør det ikke det likevel? Jo. 16 kjører forbi nå. Nå ser det ut som det blir Heimvik sin dag, dette her. Nei, hva Matre? Hva gjør han nå? Hva gjør han nå? Hva gjør han nå? Hva gjør han nå? Siste sving. Ole Vandre Matre kom seg i gang igjen. Det var synd. Stor applaus til dagens vinner i Bilkro Senior. Robert André Heimvik, NMK Bergen. Bjørn Tore Teigland, NMK Bergen. Og tredjeplass 66, Rune Vaksholm, NAF Motorsport, Nordhordland. Siste minor inn ble Oliver